But we also have been hanging out with some other really cool dudes from the Mustache Initiative. They're also on wheels. They are on wheels. They're on longboarding. And they're crazy. They go so fast down those hills, it's insane. So here, check them out and check out their favorite hills in Norway. Jeg heter Trygve Fløy Bjørnland, og vi Adrian Chancy og Herman Ottesen. Vi teamkjørere for TMI, som en del av en større pakke. TMI en konkurranseorganisasjon, hovedsakelig, men vi ble tatt inn som teamkjørere for å fronte merke enda mer. Da. Og TMI står for The Mustache Initiative. Jeg tror jeg skriver ferdig i logoen. Vi har vært mye rundt og konkurrert i sommer. Norgescupen, blant annet. Og tenkte jeg skulle bare fortelle litt om en av de, som var Lillehammer. Vi kjørte Norgesmesterskapet. Dette en bakke som ligger i... den ligger ved siden av hoppbakkene oppe i Lillehammer. Birkebeinveien, sånn var det. Birkebeineveien. Den rundt 2 kilometer lang. Og en av de raskeste bakkene vi har i Norgescupen. Det en ganske høy teknisk bakke hvor du har raske venstre svinger. Vi kan jo starte litt fra toppen av bakken egentlig. Hvor du har et litt sånn roligere strekke. Som kommer inn en ganske hard venstre sving. Hvor du må bremse, som går videre over en lang høyresving som brekker av og kommer inn i en sjikane. Her går du virkelig fort inn mot en stor venstresving, hvor vi kanskje har en hastighet mellom 90 og 100 km i timen. Da blir det en stor brems for å komme seg gjennom den svingen, som går videre over til en høyre sving, som man egentlig ikke trenger å bremse gjennom, som du kan kutte på innersving, og kommer deg ut av på en god effektiv måte, og så kommer du videre nedover til en igjen hard venstre sving, som du entrer ganske raskt. Etter den så går du videre inn i en høyre sving, og en slag venstre, og så i mål. Bakken en bakke som egentlig burde sperre seg for å kjøre. Du kan kjøre den ellers, men man burde ha folk som spotter i svinger, for det en veldig uoversiktlig bakke. Og sperre av bakken når du skal skate den. For den vi var der for å lage en preview til konkurransen, og da fikk vi erfart litt å kjøre den uten at vi hadde sperret, og det var ikke noe særlig gøy. Jeg ville ikke kjørt den fort hvis jeg ikke hadde sperret den. Så, hvis du skal kjøre den utenom konkurranser, så pass på, virkelig. Nei, altså den ble nyasfaltert i fjor, så det egentlig et helt perfekt underlag. Nå vi litt uheldige i Norge med mye værforskjeller og mye temperaturforskjeller, så bakken sprekker fort opp, så vi håper at den holder seg litt lengre da. Men sånn som den var i år, var den helt perfekt. Jevn, smooth asfalt. Litt problematisk i år, for det var et støvlag som lå på toppen av asfalten, så når vi skulle bremse, eller slide som vi kaller det, for å få liten nok hastighet til å komme oss gjennom svingene, så ble det veldig lange slides, og det førte jo til veldig mange morsomme situasjoner da, når vi skulle race bakken. Men en helt sjukt fet bakke. Det løpet, det startet ut med at vi så at det ble regn på konkurransedagen. Og mistet litt motet av at det var litt sånn bingo i starten hvem som kom seg videre, for folk sklei jo så langt på grunn av at det støvlaget som ble litt sånn gjørmete, så det var jo bare folk fløy i alle kanter, og det var litt sånn, ok, ja, hvis jeg kommer videre nå, så er jeg heldig, hvis ikke, så ja, det er ikke så farlig. Men det gikk jo videre og videre og videre. Kvartfinalen så tørket opp, og da fikk vi kjørt ordentlig på. Og heldig nok til å komme meg videre, og til semifinalen, hvor det var 2 norske igjen. Fant ut at, ok, en av oss Norgesmester her nå. Skatet med han, kom videre igjen der,
der han Norgesmester og klarte å vinne hele konkurransen. Så det var veldig gøy. Jeg heter Adrian Jansi. Jeg kjører for TMI, eller en del av race-teamet de har opprettet. Jeg liker å kalle det downhill skating, for det er brett, trøkker og hjul. Og først og fremst er jeg glad i freeride. Det er en bakke i Rødberg. Jeg ligger rett ved hytta til foreldre til kjæresten min, kona min. Jeg tør å påstå at det er en av de beste bakkene vi har i Norge. Den har relativt høy fart. Den har fått et veldig sånn kompleks bilde av svinger, som er utfordrende på hvert sitt vis. Noen må du bremse veldig lite før, noen må du bremse nesten helt opp før. Og de fleste er litt forskjellige, slik at du må ta forskjellige linjer gjennom svingene for å klare dem. Med bra utgangsfart og slikt. Du kan kjøre den veldig fort, fordi det er veldig lett å se gjennom de forskjellige svingene. Det er et åpent landskap, så du kan se om det kommer biler eller ikke. Så du på en måte får bort hele fareaspekten med å kanskje møte bil rundt en blind sving og måtte kjøre deretter. Så man kan kjøre den mer sånn som man gjør i et race, da. Det er en dal. En litt sånn klassisk, vakker norsk dal. Bratt åside med furuskog rundt, og jeg kan se åsida tvers over dalen som du har utsikt over hele ørnet nedover, så er det furuer som står på toppene. Det er sånn nasjonalromantisk sted. Veldig nasjonalromantisk sted. Sånn beiteområde med staurgjerder og Det er et vakkert sted. Når jeg var skatet der sist, så holdt jeg på å krasje med noen fugleunger, for de drev og lærte seg å fly midt i veien. Det gikk bra med fugleungen, det gikk bra med meg også. Jeg traff akkurat ikke. Jeg vil si at du bør ha mye grunnleggende på plass før du utfører deg selv i denne bakken her. Fordi den er Det er slik at du har såpass med fart det er veldig bratt utenfor noen av svingene. Det er slik at glir du ut, så det er steder du kan i verste tilfelle dø, da. Om du sklir utenfor noen av svingene. Skate etter forholdene. Etter hva man er komfortabel med. Og så ikke gjør naboene sure, for man får lov til å skate der neste gang man kommer også. Er der alt startet. Det er der vi begynte å konkurrere i nedoverbakke på longboard. Det er der vi begynte å race hverandre. I skjerve, der det har vært de siste årene, er bakken ganske lett, men det åpner for veldig mye tett kjøring. Veldig vanskelig å trekke det lengste strået. Og det er ofte mange internasjonale kjørere som kommer for å se på fossene og dalene, og ikke minst være med på Ekstremsportveko, som er en festival som bygger opp under veldig mange forskjellige kule ekstremsporter. Rundt i Voss-området er det også veldig mange andre bakker som former oss som kjørere hvert eneste år. Etter Veko så blir vi veldig, veldig mye bedre til å skate. Vi har kjempetekniske bakker, vi har kjemperaske bakker, og vi har små, morsomme bakker. Vi har egentlig alt på ett sted.
Så VK er på mange måter det største høydepunktet i året, og beste forberedelsen vi kan ha til å dra på Europa-tur senere, som kommer litt senere ut på sommeren, og få konkurranseinstinktet klart. Du har jo daler, fjell og fosser, og i hvert eneste filmshot du gjør, i hvert eneste lille dalføre du drar inn i, så er det masse bakker med hårnålsvinger, som er som regel veldig bratte, det er ferister man må hoppe over, altså det er masse elementer som gjør Voss kjempekult, og du har masse bredt spekter av, et veldig bredt spekter av bakker som ligger innenfor en times kjøring, sånn at vi kan hele tiden variere, vi kan hele tiden utforske nye ting, vi kan hele tiden ha progresjon, da. Og det er også veldig mange bakker som er lite trafikerte, sånn at vi kan skate de litt mer som et race, eller som en konkurransesetting, hvor vi kan stenge bakken i bunn uten at vi forstyrrer for mange sinte naboer, og så videre og så videre. Og derav da kunne skate bakken som om det var en konkurranse, og det gir veldig, veldig mye læring og progresjon. Konkurransebiten i oss, den består av 3 dager. Vi konkurrerer 2 av de. Den ene dagen er kvalifisering. Så det er altså 2 race. I år var jeg så heldig å trekke det lengste strået i det ene. Det var veldig kult. Det betyr å vinne. Litt forskjellig format på de 2 racene, som også gjorde at det ble litt variasjon og enda flere muligheter til å lykkes eller ha det fett, eller bare kose oss sammen, egentlig. Vi hadde utrolig mange kule runs. Bakken består av 2 høyresvinger og 2 venstresvinger, hvor du må bremse ned før 2 svinger, 1 høyre, 1 venstre. Så de har egentlig de elementene man trenger for å lage et spennende race. Den kunne vært litt brattere, men igjen, hadde den vært brattere, så hadde vi ikke kunnet kjøre 20 mann ned der og race med 20 centimeter mellom hver skater. Altså det, man får helt rå skateopplevelse. Man skater tightere enn noe annet sett. Det har jo i løpet av de 5 årene jeg har skatet i hvert fall, så har jo det blitt en helt enorm progresjon i forhold til det å lage media rundt oss. De kuleste editene eller filmene fra skating for 5 år siden er ganske amatørmessig og verdiløse. Nå har det blitt mye mer proft, og vi på sånne steder som Voss, så prøver vi til og med å ha en viss regi på det, så vi får laget produksjoner som kanskje kan spre budskapet vårt, da. Så jeg føler vi har kommet en lang vei på å få fram noe med det vi holder på med. At ikke bare vi har glede av det, men at vi kanskje kan glede noen andre også. Få med noen andre inn i gamet, eller at folk synes det er hyggelig å se på. En del av Norgescupen er jo Grefsengollen, hvor vi har en bakke vi kjører i stort sett hvert år. Og det er en, det er ikke en så teknisk bakke, det er en bakke som er, ja, det er ikke noe brems. Det er alt andre om linjevalg, taktikk og egentlig ha is i magen da, til å ikke dra fra for tidlig, for da blir du tatt igjen. Men den er en veldig stor, oversiktlig og jevn vei å kjøre på, og det åpner veldig opp for at man kan kjøre mange samtidig. Og det er jo alltid morsomt. Og vi hadde et run nå, når vi hadde konkurransen sist, hvor vi var 16 stykker i et run. Og sånn som når vi kjører, så er det er ikke noen beskyttelse rundt hjulene våre. Så hvis et hjul møter et annet hjul, så er det bråstopp. Og det gjør ting veldig interessant da, når vi kjører sånn nærme. For at da blir det veldig små marginer da, for at man ikke skal falle. Faller noen i front, så faller stort sett alle bak der. Så det... Vi hadde et run hvor vi var 16 som lå tett hele veien nedover. Når vi kom i bunn da, så var alle helt i sjokk. Det var bare jubel, og det var helt konge, for det var ingen tryna. Det gikk fort, og det var mayhem. Helt rått.
Longboarding i Norge har blitt en veldig stor greie fra hva det har vært for bare noen få år siden. Jeg tror det var i 2007 så var det et prøveevent på Ekstremsport.dk, hvor det var, jeg tror det var 5 stykker som stilte opp til start. Og vi har jo hatt en rekord på vekst av deltakere på Ekstremsport.dk, hvor vi var et år 120 påmeldte eller noe sånt. Så det har vokst veldig stort. Og vi har blitt en mye mer teknisk idrett enn hva det var før. Før var det litt mer sånn bingo om du klarte å komme deg gjennom svingen, og når du sklei eller slidet, så var det heller bare noe som skjedde fordi du hadde for stor fart gjennom svingen, og det var ikke noe bra. Nå har vi uttrykk som pre-drifting og checks og alt mulig som er veldig tekniske måter å bremse på for å komme oss gjennom bakken. Utstyr har blitt bedre, folk har skreddersydde skinndresser, custom lagde hjelmer, folk begynner å få sponsor-logoer og alt sånt på dressene, og det er virkelig tatt til et mye høyere nivå. Så det har blitt en idrett ut av da, som kanskje var en litt mer hobby før. Det er gøy å se. So that's it for this time, folks. And until we see you next time, we hope you have a good time.